Hvað er bellið? Já, þig á mig bara. Segðu að ég koma nýju venn á Facebook síðan. Hvað er fyrir nú? Ég veit ekki hvað ég með mig. Vi ska hjälpa dig. Hvis du vil, hvis du virkelig vil noe sterk, det du tenker, det du føler, så er det noe i deg som kan få det til å skje. Herre, fjern dette fra meg. Frels meg fra disse tankene. Det er jenta som har forsvunnet. Ut bare da, det er det jeg vil feire. Det er noe i deg, Helmer.